Han begynte å spille fotball da han bare var 6 år gammel. Etter det det på banen eller på sidelinjer han har likt seg best. Men i kveld trekker han i dress for å motta idrettens hederspris. Først så ble jeg overrasket når jeg fikk den telefonen. Samtidig så ble jeg glad. Jeg ble glad for... Ja, jeg vet ikke hva jeg skal si, men jeg ble både glad og overrasket over å få den telefonen. Så har jeg nå gått og tenkt på den lenge nå, nesten glemt den ut. Før han Kjetil Ander ringte meg i forrige uke og spørte om du kom. Ja, jeg kommer. Så lenge jeg er frisk, så kommer jeg seg. Det er ikke første gang Regi mottar pris. Ja, jeg har fått en del priser, men jeg kan ikke huske heller. Men jeg så på veggen, men det var en diplom som hang der, og det stod da hverdagshelt på han. Jeg kan ikke huske hvem som ga den prisen der. Hva er det som gleder deg mest? Det er å være på banen, på treninger og kamper. Det er det kjekkeste jeg vet. Det gir meg glede. Det gir meg voldsom glede. Når jeg kommer hjem og har vært på treninger og setter meg ned med en kopp kaffe og tenker på treningene og tenker på de trenerne vi har, spesielt den jobben de gjør i det trenerteamet. Nå vil idretten selv settes pris på i større grad. Så vi ønsker oss å vite hva politikerne tenker, og vi ønsker å stille dem spørsmål og si hva idretten mener. Det er vel et stykke mellom politikere som er dedikert når det gjelder idrett? Ja, og det håper vi at det blir bedre i fremtiden. Nå skal jo kommunen omorganisere seg, og det blir et nytt tjenesteområde som heter, skal hete kultur, idrett og frivillighet. Og da håper vi og tror vi at idretten får et større fokus blant politikerne i Haugesund.